Ja, god dag alle sammen. Velkommen til dette nettmøtet som du må sende her i dag. Dette er et stort nettmøte her der Jógvan Steintún kommer at det var en jævla bådskap. Så tar vi det her i dag. Men hjertelig velkommen, og vi får be sammen. Det er takk for at vi kunne på enda måte sende ut en bådskap Jesus. Takk for at du er her. Og Jesus, takk for at du er her som ene på Jesus, og ene på støv. Jesus, takk der for ta hatene som stender fram med deg, at du valgte at du har født inn i enden heim. Takk Jesus for det er bjørkjengene som bjørkjengene var her for oss. Takk at det er en bjørkjengene som vi munner gjøre en steg og dere gjøre en steg. Her vi kunne heide til Jesus, vi kunne hava til litt der, vi kunne be alt inn og takke til Jesus, og be om at du tror vi og dere gjøre en steg. Jesus, takk for at du er alle steder til utlån, og for at du ikke er Jesus, du ikke er dere vi Jesus. Takk for Jesus og hatene som er fri fremover. Amen. Ja, så får vi ikke ordet til Jógvan, til Sørvági. Hei, og velkommen til disse Lutlo Oleiing, som er inspirerende av Lukas, kapitel 1 og 2. Gåmel gå til nødja ølt, som gå til nødja fjøld. Kristus fødder er. En annen er jóla høgtøyen i hånden, nå vid narkast stidsta degen. Degene er merter av hodtøkken som jóla res, jóla hone, jóla stress, jóla kjeip, jóla gave, jóla pinn, jóla ljós, jóla stas, jóla ja, alt mellom himmel og jord. Tøyen som talar til mong okkara. Tøyen som hevast vidt av hverjum året detta og somo etter håndene obligatoriske kommersielle handelsfedler talar om fri, glede, frelse og nerver. Om fri og gjør, og i mennesken gå og touch. Om hona, nerver og glede sammen med teimen som stand og nær. Øyene er gåmel, edle gåmel. For i støvlige tveimen og tusenden fikk en blæ modj, bøyene, båren av enkle, at hun var utvalgt at være portaler gods inn i okkara fallna heim. Her frels og atlan gods og i formen av en luttle nøyføyinge som fikk navnet Jesus skulle komme. Frelsare hemsens. Reiva i glede bådskaperen liggjande i en kropp og lengt fra hemsens glidri og gleime og fra fyrstane tøy forfyltur av verslige og ivmaktene som førte til systematisera smadronja høgmår og i Betlehem og heralei. Og et skrudj hørtes vid dama som ikke kunne trøstast, tog det var rækul som om barnens sønne græt, tog det er ikke til langer. Men Jesus, Maria og Josef var langt færre avvære av enkle. Hvordan skal dette bære til vi tar at jeg ikke vet av mannen? Spurte unga jenta undrande. Så flatt visste hun at bøyene kontra og allar fysiska lover og tog verenleika som hål og vid liv og i. Svære kom utan himmel. Tja gode man ikke nøkker så være og gjørlig. Og unga jentan som framvegis ikke skilte eggvislige og kolveltingsna og løyvi hennara som var av gotten, og som kanskje mest av öllum størde fyrir som eina. Hva for det jeg sier? Bygden, grannalegi, familien, hva for mamma sier, papen, og ikke minst Josef. Som hun var trolova vi, og som hun elsket og gleddes at skulle giftast vi.
som hon skulle skapa en framtid sammen vi, og som hon vågnade og atlei skulle være papi at bøtten hennara, som teipa i sammen, som foreldre skulle elska, oppdreia og fyrirreika til livet. Og som nu skulle fyrirhalda seg til å være papi til et barn, som han ikke åtte i. Vi kjenner ikke tankene som folk og gjøgn høtti og hese unge jenter. Nå hun var utvalgt til en omøvelig oppgave som hun alls ikke hei vi om. Men fra skriftene kjenner vi reaksjonene, svære som førte henne opp av hakst og tinter og nye og i djupast og delen. Tjeneste kvinne herrens, være med etter året tøyne og angelen for fråen. Ja, avgjørligt. Fysisk avgjørligt. Etter treitene tja øtlen holde som her liver. Men man nærka være gode avgjørligt. Og for i alt det så var det jo ikke først og fyrir at gode breid naturlovene som man selv har skapt for at halda sambandet med kronen og verset menneskene livande. Og vi just sånne intensjonen hei han og hese største bjergingar atlan i sovene til mennesker best nekra få måneder framanundan sendt angelen Gabriel av Vidja Zacharias prest og boa honom fra at kona hans som var ofrukt og som nu omøveligt kunne gjerast i vaden vegna alder kortene skulle eia sånn. Fysisk omøveligt, ja. Men man nærkar være god og gjørlig. God som skapte alla karmar, som vi liva og rørast i. Føre for å skapa liv, glede og vevn som her som naturlig og forstreitene, altså ikke til steg. Og just det naturlig i bålen at tikkun en frelsare fattig, som Herren Kristus og i dag i steg. En frelsare til deg som var deg og i synden talar, som ikke var førfyrir av frelsa seg sjålman, som beste vevn her vevnløs i Ljós her myskur kærleika her fordøming og sjåfordøming og som trånger inn og i kvann døkka salar krauk som teker møte, frelsa mitt og i trobeleikon, fadlo, synd, vevnløse, og sterkare kjenslo av at det oppbåret. Men som vi kross deg av søgnen, vann av naturlige deg okkara, og vi oppressen søgnen vann okkara av ja frelsen. Og gjør det? Ja, for i ødel, åttan god. Tøy at for i hånden ånden søk og gjør det. Og kærla kjansa, sprøntjen ødel naturlig mørk, vi berst einan enda mann. At frelsa syndara. Tjenast og kvinna herras, sier Maria vi angelen. Og hjertet henne stål unge vøkka, hva som enn ikke visste hvor skulle ligge her. Men hun fikk at vita, og vaks vi oppgavene. Men Maria leie seg ødles i år ved Jema, og huksa i deg og hjertasøgn, stender henne. Men langt var ferien fra vøkko til under og tekjen, fra svitje til kross og fra grøv til oppreist. Og høyast det kjentest som knøyvor før i jøgn sal hennara, da hun egglade sånn så en loja Sara for synder okkara, langt og tøymane under krossen. Medan myrkre meinføyse høyra gjeisa, så opplevde hun tøybete, eisen oppreisningen. Da steinere var utla og fra gravarmånene, og Kristus var oppstegen. Kroppen var tøm, krosseren var tøm, og grøven var tøm. Men hjertet henne var fullt, og himmelen fyllest, tog bågen til kjærlingsøy. Og atter lever bågen, enn i det, og i adventene 2021, tenken en frelsare fødder, som Herren Kristus. Og tog ikke løye og jeg bjør honom inn, ikke bare som jævla gest, men som daglige, bofastan gest, som husfolk, som frelsare.
tog at okkom var han fødder. Det var til okkara han kom. Avkladde seg dården, og han tog seg tjenere mynd. Gjørdes mennesker, tog av seg synd hansens, så vi skulle eie liv, og i hånd. Tog tala jólene om fri, om nærvær og om glede. Tog badne i kroppen, hansens frelsare, var fødder og lagder i en kropp. Læt i okkon hver og i sunn og leie heva en kropp og hjertstakara, okkara Betlehem. Ikke bare til nøyfødda Jesusbarnet, men til krossfesta frelsare hansens. Så hendur at du til avgjørlige. At løyve hitt avvia, som vi ikke megna skapa, kortene vil skapt, av gode sjølv, tog at for gode ikke og gjørlet. Gå må bo til nødja øld, så må bo til nødja fjeld, Kristus født du er. Amen. Ja, tusen for en boskap Jógvan. Ja, det sannelig så at God gjør tingene øvelse, han gjør det avgjørlige, og til avgjørlige sammen med Guds kærlega til lønne kalsert. Så må de oppfordre nesten du vil være sammen som Jógvan sier at ja, jeg tror det var god for jeg lese jólene, bare minnes til at dette var gjørst for kærlega, og at jeg god er ikke avgjørlig. Det kan vi. Jesus, jeg takker deg for så hattene. Jeg takker deg til som han innebærer og til som du har gjort til jøkken så hattene, Jesus. Og jeg takker at ja, det hender for nekken år så gjerne, men det til okken og i det. Be om at det skal være en sikkert hatt og Jesus for en og en. Jesus, vi ber for deg som stora, Jesus. Vi ber for deg som ikke ordentlig vite, Jesus. Takk Jesus for at du har tjadan, Jesus, du har om deg. Takk Jesus for at det skal være noe som kommer i veien for at kunne ha en sikkert hatt at det to i midten av Jesus, at folk kunne kjenne deg og til kærlega Jesus, og kunne vite Jesus at det ikke mulig å gjøre det til deg. Jesus takk for at det vil være en sikkert hatt av Jesus, og en glede i hold. Det er jo du som stimmen. Heida til navn tøyt, kommer rydde tøyt. Vi vilje tøy, som i himmelen, så er jo. Gjev okkur det av daglige brei, og fyrir okkur synder okkara. Så som det er fyrir okkur teimu, vi møter okkur synder. Lei okkur ikke frestningar, men frels okkur fra tidla, til tøyt rydde, valg i heiren, og matlar over. Amen. Ja, takk fyrir det er alt som mål. Tusen takk fyrir Jógvan. Og til må ha en sikkert av Jógvan.